Jeg tror de kommer til å spørre meg litt om hvordan Norges fremtid kommer til å se ut. Og jeg er invitert inn på intervju. Og jeg er klar for intervju for stillingen som formidler i OfficeX. Det går altså bra. Ja, så ble jeg helt sånn her. Å, herregud! Ja, det er klart å si. Ja, der. Fatt deg. Jeg vet det som dere har skrevet på utlysningen, som er veldig lite. Vi oppfordrer til at veldig mange skal ta mastere, til at veldig mange skal bli leger, siviløkonomer og jurister. Og det er veldig bra. Men som land så tror jeg vi mister et nivå da, dersom vi fortsetter å pushe på den elitiske oppfatningen av hva som bringer landet videre. Eller jeg gikk ett år da på skolen, men så kjente jeg at nei, det passet ikke helt. Så fikk jeg mulighet for å være med i en startup. Og så begynte det egentlig bare derfra. OfficeX er først og fremst, nå klarer jeg ikke slutte å smile fordi jeg blir så gira. Det er et av de kuleste prosjektene jeg noen gang har hørt om. Så det virker som om dette er en mulighet til å faktisk ikke bare sitte og snakke om det, men faktisk komme seg ut der, få snakket med de som har noe å si om dette her, og faktisk har muligheten til å føre utviklingen i en eller annen retning. Hjertet i alt næringsliv er jo problemløsning og transaksjon. Det er jo næringsliv. Næringslivet er selvfølgelig veldig viktig. Det er det. Både for å utnytte vårt eget land sine ressurser, men også kanskje ressurser fra utlandet. Vi har jo disse oljepengene som vi nå egentlig kan bruke på å bygge en bærekraftig fremtid. Altså være med på å spytte inn penger der det er viktig, det som varer. Men jeg ser på det som en utfordring at vi ikke tar godt nok vare på sosialdemokratiet vårt, som er noe som sitter så tungt i Norge. Skal man lete etter det som er permanent, eller skal man søke etter det som gir størst utbytte her og nå? Da er jeg akkurat ferdig med intervjuet, og det var jo spennende. Jeg synes det er greit i hvert fall. Og jeg tror jeg fikk svart på en ok måte, men det vil jo fremtiden vise. Kanskje jeg er en rette for OfficeX, kanskje ikke.